I denne videoen her skal vi se på en statistikkoppgave fra eksempelsettet til eksamen i S2 fra høsten 2008. Og da skal vi se på en motor der det er sånn at levetiden til denne motoren den antas å være normalfordelt med en forventningsverdi på 10 år og et standardavvik på 2 år. Og da har jeg skrevet opp i besvarelsen min her at vi innfører en stokastisk variabel x, som vi lar være levetiden til en slik motor, slik at forventningsverdien til x den er da 10 år, og standardavviket til x det er 2 år. Og så er det første vi blir spurt om her, det er hva er sannsynligheten for at motoren fungerer i mindre enn 8 år? Og siden dette er en normalfordelt variabel, så kan vi bruke statistikk, eller sannsynlighetskalkulatoren i GeoGebra til å regne på det her. Så jeg åpner den sannsynlighetskalkulatoren, og vi har en normalfordeling, men vi vil ha forventningsverdi på 10, og standardavvik på 2. Og så skal vi se på sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik 8. Da. Og da ser jeg, når jeg taster inn den nødvendige dataen, at vi får ut 15,9% cirka. Så sannsynligheten, skal vi se, 1. Sannsynligheten for at levetiden er mindre enn 8 år er, hva var det igjen? Jo, det var 15,9%. Så det svarer på oppgave 1. Og så kan vi kanskje ta og lime inn et aldri så lite skjermbilde også av beregningen vi har gjort. Skal vi se. Sånn. Da tror jeg at jeg kan lime den direkte inn. Yes. Litt stor, så jeg gjør den litt mindre. Så da har jeg svart på oppgave 1. Oppgave 2. Så spør de hva er sannsynligheten for at motoren fungerer mellom 8 og 11 år. Vel igjen, så kan de bruke GeoGebra. Da må vi bruke et sånt type intervall som dette i stedet. Og så må vi skrive inn nedre grense på 8, øvre grense på 11. Og når de da trykker enter, så får de ut ca. 53,3%. Så da skriver de inn det. Sannsynligheten, skal vi se. Sannsynligheten for at levetiden er mellom 8 og 11 år er, og det var 53,3%. Og igjen så kan jeg da lime inn et bilde. Så det var oppgave A. Den er veldig enkel å besvare ved hjelp av sannsynlighetskalkulatoren i GeoGebra. Hva med oppgave B? Vel, her står det at motorer som blir defekte før garantitiden går ut, blir erstattet av produsenten. Firmaet som produserer motorene ønsker ikke å erstatte mer enn 3% av motorene. Hvor lang garantitid bør de da tilby? Vel, hvis vi går inn i sannsynlighetskalkulatoren igjen da, så ønsker vi å finne ut hva må garantitiden være for at det er 3% eller mindre som ryker før garantitiden har gått ut. Så da er det jo, garantitiden skal jo være mindre enn eller lik et eller annet, så derfor velger jeg dette intervallet her. Og så vil jeg at andelen motorer som har en levetid som er mindre enn denne verdien her, den skal være 3%. Så derfor skriver jeg inn 0,03 i dette feltet der jeg skal skrive inn sannsynligheten, og så trykker jeg enter. Og da får jeg her at 6,2 år cirka, 3% av motorene ryker innen det har gått 6,2 år. Så hvis vi da setter garantitiden til 6 år, så vil sannsynligheten for at, altså da vil mindre enn 3% av motorene
ryker før det har gått 6 år. Så da skriver jeg i besvarelsen min, vi bør sette garantitiden til 6 år. Og så legger jeg ved et bilde av det jeg har gjort i sannsynlighetskalkulatoren. Og så kan jeg også tilføye her. La oss regne ut hvor stor andel av motorene som ryker etter 6 år. Hvis vi skriver 6 der, så ser vi at det er 2,3%, og hvis vi setter 7 der, så blir det 6,9%. Så jeg kan skrive i parentes her som en slags tilleggsopplysning. 2,3% av motorene blir defekte i løpet av de 6 første årene, mens 6,9% av motorene blir defekte i løpet av de 7 første årene. Så hvis vi setter garantitiden til 6 år, så er det under 3%. Så står det her at i firmaet er de usikre på om forventet levetid er så lang som 10 år. De registrerer levetiden i antall år på 10 tilfeldig valgte motorer. Og så får de da disse dataene her, 8,3, 9,2, 7,3 og så videre. De antar fortsatt at levetiden til motoren er normalfordelt med standardavvik på 2 år. Og så skal vi i oppgave C stille opp en nullhypotese og en alternativ hypotese for denne problemstillingen. Så nullhypotesen, den er som regel alltid formulert på en sånn måte at det vi har et mistanke om, eller det vi ønsker å se om stemmer eller noe, det er det som er den alternative hypotesen. Så nullhypotesen er som regel at alt er sånn forventet, eller som tidligere. I det tilfellet her, så er nullhypotesen at motoren har en levetid på 10 år. Har en forventet levetid på 10 år. Og det som da er den alternative hypotesen, som de lurer på kanskje er sant, det er at motoren har en forventet levetid på mindre enn 10 år. Og så gjennomfører vi da denne testen her. Så nå innfører vi en variabel y, som er summen av levetidene fra testen. Så hvis vi antar at nullhypotesen er sann, altså at vi har en forventet levetid på 10 år, skal vi se, hvis nullhypotesen er sann, så vil, vel, da er jo hver test normalfordelt med en forventet levetid på 10 år og en standardavvik på 2, så forventningsverdien til y vil jo da bli 10, som er antall tester vi har utført, ganger 10 år, altså 100 år, mens standardavviket til y, det vil være kvadratroten til 10, altså kvadratroten av antall tester vi har gjennomført, ganger standardavviket til hver test, som er 2 år. Og hva blir det her for noe? Vel, da trenger vi en kalkulator. Kvadratroten til 10 ganger 2, den er 6,32. Så 6,32 år er standardavviket til summen av levetidene. Så hva fikk vi egentlig som resultat? Jo, vi fikk følgende resultat. Y lik summen av de her testene. Hva blir det for noe?
Jo, da 8,3 pluss 9,2 pluss 7,3 pluss 10,1 pluss 9,5 pluss 8,7 pluss 8,4 pluss 10 pluss 9,1 pluss 9,4. Så 90. Så vi fikk y lik 90. Og da er jo spørsmålet, er dette resultatet uvanlig nok til at vi kan forkaste nullhypotesen? Og da må vi regne ut p-verdien. Og p-verdien i dette tilfellet her blir jo da, hvor sannsynlig er det at y er mindre enn eller lik 90? Mindre enn eller lik, fordi at jo mindre y er, jo mer troverdig blir jo den alternative hypotesen. Så hva er sannsynligheten for at y er mindre enn eller lik 90 når vi antar at forventningsverdien til y er 100 og standardavviket er 6,32, siden vi har antatt at nullhypotesen er sann? Vel, da må vi bruke sannsynlighetskalkulatoren. Vi skal ha en normalfordeling med forventningsverdi 100 og standardavvik 6,32. Og så skal vi finne sannsynligheten for at en sånn variabel er mindre enn eller lik 90. Og da får jeg ut 0,058. Så da er p-verdien 0,058. Og siden p-verdien er større enn signifikansnivået, for det har vi satt til 5%, så kan vi ikke forkaste hypotesen. Nullhypotesen. Så vi har ikke noe grunnlag utifra denne testen til å si at levetiden til disse motorene er mindre enn 10 år. Så skal vi se herfra er det vel strengt tatt oppgave D vi holder på med. Sånn. Så det er da en måte vi kan gjennomføre en hypotestest på.